Jeg synes du felte en tår i det du gikk over målstreken, jeg. Ja, det stemmer det. Det er en prestasjon, jeg... ja, dette er særklasse også. Ja! Det å kjøre seg opp fra C til B til A og å vinne, det hadde jeg aldri forestilt meg. Det er helt sykt. Bilkrossdame. Det var jo så fortjent, og det var den eneste som hadde fullpott fra Indien noen ganger, og uslåelig, også i A-finalen. Her får vi å felle noen tårer nå. Kom ut og ta imot publikum Sylis der da. Det er mange som har lyst til å juble for deg.
Ja!